Kjære alle sammen, foran oss har vi en sommer hvor vi skal skape mange nye minner. Med familie, med venner, med naboer og andre bekjente. Normalt på denne tiden strømmer utenlandske turister til Norge for å se og oppleve den fantastiske naturen vår. Den får vi for oss selv i år, og vi er mange som nå planlegger for hvilke naturperler vi vil oppleve i sommer. Hvilke fjellturer som skal gås. Hvor vi skal legge fisketuren, eller hvor det blir best å sette opp hengekøyen. Og det er liten tvil om at mange har tenkt seg ut i naturen i sommer. Bare i påsken sov nærmere 400 000 ute. Og mange har også brukt våren på å utforske nærnaturen sin. Dette er veldig gledelig. Og vi er veldig heldige som har allemannsretten i Norge, og den fungerer som vår gratisbillett til naturen. Det er nettopp den som gir oss muligheten til at vi kan gå på tur, sove i telt og ha hyggelige opplevelser sammen, stort sett overalt i utmarken. Men når vi benytter oss av allemannsretten, så er det også sånn at vi må huske på at det vi tar med oss ut i naturen, det tar vi også med oss hjem igjen. For allemannsretten sier også at vi ikke skal etterlate spor etter oss. Plikten om sporløs ferdsel sier blant annet at vi ikke skal la søppel ligge igjen, eller det vi kaller boss i Bergen, da, skal ligge igjen i naturen. Og vi skal ikke skade natur og dyr. Denne plikten er det viktig at vi følger, slik at det blir like hyggelig for de som kommer etter oss. Vi har denne våren lært at naturen heldigvis aldri stenger, og at den er åpen hele døgnet. Vi vet også at det er bra både for hodet og kroppen vår å komme seg ut. Derfor er min oppfordring: ta deg en tur ut i sommer, oppdag ukjent perler, eller ta den turen du alltid hadde tenkt at du en gang skulle gå. Men vi blir mange ute i naturen, så det er viktig å ta hensyn til hverandre. Og så må vi også huske på å følge rådene om avstand. Men ikke minst, husk å si hei til de du møter på din vei. God sommer!